klar for nye tips. Dere sitter og glo. I kveld gir dere et godt tips angående det med sønn oppvaskmaskinpulver. De siste ukene har det kommet frem at oppvaskmaskinpulver mye bedre enn tabletter. For å fylle en slik med mer pulver, så trenger du rett og slett litt pulver mer, og en type til å få dette i beholderen. Så følg med! Først så begynner vi med å skru av korken. Så setter vi på denne her, og på toppen. Så det neste vi skal gjøre å klippe opp denne her. Og så skal vi da fylle opp i refil. Og helt til slutt så skrur man på korken igjen. Og da alt klart til å benyttes og i en oppvaskmaskin.